Det er ganske høyt. Et panikkrom er jo et rom man skal kunne flykte til inni sin egen bolig og komme seg i sikkerhet. Her har du jo selve skapet. Så har du et lag med spesialstål for å kunne stå imot alle vanlige håndvåpen og andre typer trusler. Det er ikke prosjektert med å være inne her lenger enn 30 minutter. Da skal hjelpa kunne greide å komme fram. Hvis det skulle skje noe, så er det 30 sekunder, så er vi nede på rommet, og da er vi i sikkerhet og kan ringe politiet. Mannen i huset her har jo en litt utsatt jobb, og har vurdert det ditt enn at det kan være sannsynlig at noen kommer for å skade han på grunn av den jobben han har. Har resten av familiemedlemmene reagert på at dere har rom, og hvordan takler de på en måte over dere, eller hvordan fungerer det her i hus? De vet jo at pappa har en spesiell jobb, så vi øver på det litt innimellom. Og det er som når man har brannøvelse på skolen, så har vi en liten safe room-øvelse her hjemme. Er det mange som sier at de tar kontakt pga. den antatte bortføringen av Anne-Elisabeth Hagen? Det ligger vel kanskje litt i kortene. Men noen sier det, mens andre velger da å ikke si det. Tre ting som vi har veldig stor pågang på nå, det er panikkrom, sikkerhetsfilm og sporingsutstyr. Sikkerhetsfilm, det er jo en film som man legger på vinduet, som gjør at det er ekstremt vanskelig å komme inn i boligen fra utsiden. Mange er jo redd for at folk skal bli kidnappa nå. Det er jo til å skyve under en stol, det. Og da har vi solgt mye sporingsutstyr i belte, blant annet. Så har vi også elektronisk overfallsalarm, som gjør at man kan ha en liten firkanta enhet i lommen eller i vesken. Og hvis man trykker på knappen på den, så vil man ringe opp forhåndsdefinerte nummer. Da vil de personene bli varsla, og så kan de også lytte på rommet der den enheten er, for å kunne verifisere om det er en ekte trussel eller ikke. Og man kan også se hvor personen befinner seg på et kart. Da. Det er jo for å beskytte mot gass. Det er jo en enkel, billig løsning. Det går jo, vi leverer jo også rom som har eget ventilasjonsanlegg, friskluftanlegg med overtrykk og sånn. Vi kan levere det, men dette her er en veldig enkel, billig løsning som fungerer mot alle vanlige typer gassangrep.